Det håller mig en Morten. Håll den upp på fjället då, Tarsum. Ja, han er grei, den. Morten! Ta den hele veien her, da. Men det står en svær en rett opp forbi deg. Det står en svær en rett til det her, skal jeg si det. Litt. Åh, det var jo nesten. Det er solen. Gitt han inn igjen. Han gikk under. Morten har det. Sånn, ja. Ja, han er fint. Han er ikke riktig som kommer. Det er lettere hvis du prøver å ta forfra, tror jeg. Ja, jeg tror ikke det er så god. Der, han er på den. Han får litt mer litt mer litt mer. Slutt av litt. Der, der er han. Tarsum, pass på pinnen! Sats på at dette gjør litt sånn bra fiskekarn da. Synes du ikke det, Stian? Dette var nesten gøyere enn å fiske! Det er gøyere enn å fiske, det vet du. Hva er det skjedd her for at det var mest av seg den der greia? Jeg ser det! Ja, det er ikke så. Ja, du ser. Du ser. Der er det! Jeg tror det kommer å større enn noe sens. Ok. Ja, der er det, ja. Det er jo klart. Jeg har hatt det. Nei, jeg har ikke hatt det. Det er bra. Det er bra. Steike! Jeg ser bare filmer! Der er den! Den er stor! Sånn gjør man! Ja! Hva fort er det? Hva fort er det nå? Det er som du må holde ned på skaftet! Det er som nå du tvinner hele hoven! Neida, stoppa! Gjerne opp der! Jeg tror det er hål i hoven. Det er hål. Det er hål. Ja. Det er hål. Du hjelper, Stian. Jeg må hjelpe. Ja, ta opp. Ja, det er hål, vet du, som satt seg fast i det hålet. Ja. Her er hålet, eller? Ja, just. Det er jo mange som har gått igjennom, vet du. Kjent. Jeg tror det var alle, Morten.
Det er jo lekkert å ta det I stålen da. Ja. Kjøpte fiskene som er på grunn av sånn. Ja, da, ja. Å, steike! Han så ut som han var skadet I... Han går ikke gjennom det der hålet der. Han går ikke gjennom det der hålet der. Hvor han nå? Han er jo veldig stygg, nei. Morten, han her! Morten! Morten, han her, Ta den I halen, altså. Ja, du må ta den I halen, det har du ikke skjønt det enda. Skikkelig Det den siste nå. Det den siste. Du hadde ikke gjort noe for den på flua. Hvor stor tror du han var? Ja. Tippe vekst. En del fisk her. Hvor svømte han inn under her, Morten? Det står en nedi der nå. Nå svømmer han mot deg, Morten! Ja. Sarsun, kan låne brillene dine to? To sek. Kan låne brillene dine to sek? Jeg må bare se en gang. Det var sykt gøy. Nei, her, de så du ikke. Jeg så ikke mye med de. Nei, ja, nå har du den, Morten. Jeg har den. Det to der. Bare ta en av gangen. Ja. Det sånn, jo, for
Ja. Det en til nå, Morten. Jævla blaut. Ja, det synes det var. Ja, han oppe. Ja. Nei, ja, så han. Ja, den gikk ut av hålet. Den gikk ut av hålet på sin sår. Det to hål. Se under her om han står her. Morten, bare gå oppover der. Han opp forbi der, tror jeg. Verde, ja. Se på det her. Jeg må se, jeg må kvitte.